har tre typer tare som de troller etter. Det stortare, det fingertare og det sukkertare. Og når de høster på denne måten her, så blir det ingenting igjen. Det blir ikke satt av lommer. Det er alt liv forsvinner. Og her ser vi oss en barbert grunn som er gjort til et steinørken. Og alle hummer, krabber og sånt sånt, det blir stort sett knust i sånt område. All fisk forsvinner, all naturlig vegetasjon er dratt av gårde og sopt opp i taretråleren. Og det som er et av Norges rikeste naturområder til sjø, er gjort om til en ørken. Hortavær naturreservat, kantene der, har de faktisk kjørt med grab, slept med en 3-tons grab i et område hvor det etter all sannsynlighet har vært koraller. Hvis du ser korallene her, og du ser det bortover her, og dette er knust, alltid knust. Her ser vi for eksempel noe som sannsynligvis er en korall, som har vokst på den stein som er snudd bortover og dratt med et stykke. Og det er resten av Norges mest rike undervannsnatur. Det har vært store koraller her, masse forskjellige typer. Korallrev er en fredet naturtype i Norge, og det å taretråle i et område med korallrev er en miljøkriminell handling. Så vi blir å anmelde denne saken, og så blir vi da også få det vurdert av fagfolk. Det man burde gjort var høstet med grab. Man senker ned en grab som tar sånn, og da får man fremdeles stående tareskog, og man får et liv som ikke forsvinner. Her er jo ørken, her er jo alt liv vekke. Her kommer jo ingenting igjen her. Det tar jo årevis før dette rehabiliterer seg, men korallene kommer ikke igjen. Det er det eneste vi er sikre på, at de er knust for all fremtid. Planter og dyr som har brukt millioner år på å etablere seg her. Vi så ikke en fisk, vi er på hele søket vårt på en halvtime, tre kvarter. Det er kun grådighet som gjør at de bruker en slepegrab i stedet for å bruke en dumpegrab. Du ser slepesporene her. Det ser ut som noen har pløyd en åker om høsten. Her er den siste taren som står igjen på trålområdet rundt Hartavær. Og den har ikke en nubbekjans, for å si det rett ut. Her er en film fra Bremangerpollen. Jeg står på kne inne i tareskogen. Og tareskogen er ca. 1 meter, 1,80 høy. Det spesielle med taren er at han også setter haptorknoller ned som han fester tilbake med. Det gir rom for en haug med forskjellige individer. En tarestilk kan inneholde 10.000 forskjellige individer. En enorm artsrikdom i gammel tareskog. Og det er et fantastisk liv nede. Thank you.